Gode gav okkum bøyn a genga vi og ein høyla at hugsa vi. Hei, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO til dine bekk som sitter her. Og i dag så får jeg til som er bardaga. Ikke hvem som helst bardaga, men bardaga av knøunum og i bøn. Her er filmen War Room. Ja, nei. Om du ikke ser han, så hikker jeg sånn. Om du ser han, så hikker øynene for inn. Han inngjelder så avmetelig nekvar store samleggere om bøn, og hvordan stor kraften er i bønene, og hvordan vi kunne bli akkurat sigers bardaga i bøn av knøunum. Så kom vi i bardaga av knøunum. Utan bøn så er lydel og ingen framgång i livet til en trúgvandi. Mangel på bøn viser mangel på alit av Guds lyfter i Biblene. Vi ber at vi tar alit av Gud og hans lyfter i Biblene. Til noen bøn er vi vernas hvor så store omsorger God hever for okkom, og hvor så store han er. Bøn øyer av være oksygenet og andadrotteren til en trúgvandi. Til noen bøn er vi samskiftet av God, og noen bøkene er God samskiftet av okkom. Ja, bøn er å ta seg av God, men bøn er så nek mer kraftmykje enn bare en samtale. Hvor ber vi? Vi ber av flere årsøkken. Vi ber til bøn er luttne og en tjeneste. Anna var nu åtja 44 år gammel. Hon var ikke ur tempelen, men tante gode vi fest og bøn natt og det. Vi ber til vi da finner på om å be. Be, så skal det kunne være givet. Jeg vil ta at mennene alle sammen skulle be så at det lytte opp høyler hender uten røy og træto. Stor omgång 4 når lærte i ødlån til som det ikke kommer komme fram for God i akadlån og bøn vi tøk. Så skal fri God som styr på om alt vid, være hva det gjørst og hoksantikkere i Kristi Jesus. Vi ber til bøn er å tilbe og ære God i takksomme og vi allidja han. Vi ber til Jesus vurs og kom fyre dem i bøn. Jesus var en bønner med vår. Tulja om morgenen fyre det, fører han opp og fører ut og borster til øyested og be her. Om det så tøyninger mye for Jesus er sett at tøy av i bøn, så er jeg vidt øyested å be. Om Jesus, sånn er Guds hei tørva å be for å være i vilja færgesjøns, god så mange mål har vidt ikke tørva å be. Det er utrolig fast ved lærerapostlene, ved samfunnet, ved brevbrødingene og ved bønene. Men vi skulle trolig holde av i bønene og tjenest og årsins. Vi ber til God atleie at bøn skulle være en middel, at utvide hans vilje og svær. Kommer vi til God vi akkurat avvise om bønnen, så har vi Guds løfte om at bønner akkurat ikke er lønges. Høres vi ikke få det som vi da ber om. Vi ber til Jakobsbrevnen stender at for å få så må vi be. Tid hever ikke, til dit ber ikke. Til hvert han ber før. Vi kommer aldri å søke utslitt av svære om bønnen uten vi ber. Vi ber til God til å love. At ber vi om okkur som er samsvarende ved hans vilja, så gjør han okkur det. Og Hetta er det hovedeste alit. Vi tar av honom. At ber vi om okkur etter vilja hans så høyrer han okkur. Vi kommer å kjenne hans vilja ved å lese i Biblene. Og Hetta er det her mener vi til han sier at bøn ben er rettvis mann i avrikanik. Bøn er ikke å få God å gjøre okkara vilja her og gjør. Bøn er å få Guds vilja gjøre den her og gjør. Hvordan er ofte å gjøre vi det be? Vi burde be og avvise tøyer hvem dag, og i middelhese tøyer. Jeg husker Daniel som trodde for en dag i bed til God, og i da han fikk forbå å be. Men først, om du ikke er venner å be, så se et minimum 1 minutt av hvem dag til bøn. Og legg flere minutter etter så som Herren legger til hjertet. Til en gode venn at be at du kommer opp morgenen. Hetta setter fokus av Jesus for dagen og gjør tål. Til en gode venn at be at du først til sanger om kvöldet. Det ender dagen vel og i kvöld. Til en gode venn at be i jøkken dagen. Vi har løyt at god ta i frøstinger og troplager kommer fire. Eller at du bruk for hjelp, eller bare ikke takke noen for mat og klær og alt det som han sikner okkom vi daglig. Beande og i andan og øyne og fyrir tog. At be øyre vil en lykke naturlig tørver som det er til okkom at eta eller for brus. Hver kunne vi be? Daniel faller knæ i sin kamer ta en be. Men vi tar samme som Daniel fikk å vite at Hetta var skriva og sett opp. Får han inn i huset, her hei han ved salesynen åpe vinduet og vendt på Jerusalem. Og trodde for dagen faller han av knæ i bøn og tøk for Asjan herrens, just som han hei gjort over. Jesus får bort fra og faller knæ. Så får han bort fra tøymon og hørst om støynkast, faller knæ og be og sier: Herre, hei du da vilja til kjenne kærlek fra meg, til å være ikke vilje min, men tøy. Når
Nehemias bærmena stod framan for kongen. Kongen spurte meg nå, kvært det ta og du vilt? Ta bær til god himmelsens, så han sier vi kongen. Til framme kjær etter å ta seg ved god, medan du gonger av venon, til arbeids og skola, ta du kår bil eller buss, eller hjemme. Og i våren leder det øyne opp til at du har et avvist sted, rom, stål eller hjørn, her to første bøn, ja, og i bardaga. Her du har dine prayer strategies eller bønner, atlaner og evner av lepen. Og jeg skal vite at just Hetta at skrive bønene i hefte og av leper har hjulpet mer. Bibelen sier øsne, men to da du bier fer inn i kamertøyt, let etter hortøyna og bi til færdøyn som i London. Ta skal færdøyn som i London løna tær. Kvært kunne vi be om. Versene som svært hessen spørninger lømmes stor i omgång 4. Når lærte og i ødlån til som ditt innskja kommer fram for god i akkallan og bøn vi tøyk. Jeg anmenner nå først av ødlån at bøner og akkallaner forbønner takkar gjøre være hiltner for ødlån menneskjon. For kongon og ødlån i høgt sett, for at vi kunne leva stilt og fria litt liv i ødlån godsøtta og si prys. Hetta gode frelser okkara godt og tekkjeligt. Til ikke oss smått eller størst at be om. Det beste å være fullkomlig ærlig ved god og i tøyden bønnen, just som David i Salmen. Les salmene, tar bønner og takkar bønner til god. Her noen evner vi kunne be for sambars Bibelene. Vi døya be tar vi tekka større avgjør, som Jesus. Om ta tøyene før han øyne for nian av fjallet be, og han var her alla nottina i bøn til god. Ta i så djævren kom, kallet han tilsyn, lærersvinner skjønner utvalgte 12 av tøymon som han kallet apostler. Vi døya be for å vinne andalige motstøv. Bøn okkar ambo å vinne Satan og hans herre. Vi døya be tar vi det voik til vi døya lyfti at anden skal komme okkur til hjelper. Så kommer i anden voiklag okkar til hjelper, tøy vi vet ikke hva vi skulle be om, så be øyre vera. Nei, anden sjølver beir fyrir okkur vi soffon og ikke kunne sies. Og han og rannsaka gjørstene voik hva troan andans tøy etter vilja god spyr han fyrir hinan høylo. Vi døya be for å få styrke så vi ikke skulle fedle frosting. Vært og be for at ikke skulle fedle frosting. Anden til røyer, men hold det vågt. Vi døya be for å få førlige styrke og oppbygge ånder andalige. Vi døya berges for ånder i bøn. Epafrast som alltid strøyer for dykken i bønnen søgnen, at de skulle stande fullkommen og fullvis i ødlom vilja gods. Vi døya ikke at berges og strøyes vi folk. Vi døya at berges og strøyes fire teg i bøn. Strøyes vi mennesker, så strøyes vi skøyva møvstoman. Møvstoman okkara i Satan. Bøn okkara fyrst i hotter at søtja Guds versk i liven til øren mennesken. Vi døya be for okkara sysjon i herranon ta teg sjuk og voik. Lujer nekkar tikkun ilt han be, han glæver han sin lovsång. Vi døya be for at Gud må senda mennesker ut av boa evangeliet. Han sier videre, skolen større, men arbeidsmenner feir. Be du herra skolaren senda ut arbeidsmenn til skolsøyn. Til en hjelp for mange tryggvandi at han var en bønarlista. Som i varum, be du avvist for akron, så hvert du øysene er varnast avvist bønarsvær. Listen kan løs være såleis. Nøvn av familie, vinon og kjenningon, arbeidsfellaun og flaksfellaun som ikke frelst. Nøvn av nøkron som sjuk og voik. Nøvn av nøkron som arbeider som troboer, lærere og evangelister. Bønarlettan som vil utgiven kvann mana, innholder mange bønar av nærfyrt troboeren og andalim virkjene. Hvor får vi ikke bønarsvær? Bibelen lærer grøtt nekra sannlagar tar vi vatta eller boi etter bønarsvære. Sannlagen at Gud sverar alt i bøn. Men bønarsvære ikke alltid det som vi vilja høyra. Tar Gud sverar bøn, så sier han ja, nei, eller boia. Vær ikke medfattelen om du ikke får svær på en veien. Gud sverar omgang til å tullja for at vi ikke skulle missa signingene av at boia trånen, og omgang til å søgn for at vi skulle halda at alt fanøydes. Ta Gud sverar ja, som minst til å takka. Vi avhaldande i bønene, verken i henne og takke. Ta Gud sverar boia, så øyer vi at være ugen og avhaldande i bønene. Vi glad i vånene, tålen i trongdene og avhaldande i bønene. Han setter tøymen fram luknelse om til at de skulle alltid bia og ikke trøttast. Sværa Gud nøy, så øyer vi at si ok og være vilja Guds undergiven som Jesus. Fægir, hei du ikke vilja tidgjende kærlig fra meg, til å være ikke vilja moin, men tøyn. Onke du, så får vi ikke det som vi bør om, men også anna. Sværa Guds ikke akkurat det som du bast om, så minst til at Gud gjør seg selv en lov at gjøre ternekka betur enn det som du bast om. Vi vet ikke hva det er best for oss, men Gud vet. Og tog gjør han okkur mer enn vi doa bi om eller skilja.
Det sender at vi da finner på om at takke ødlom føren. Begge tar gods for ja, nøy og boja. Øysen tar vi ikke skilja bønnersvære. Takk i ødlom føren. Det vilje gods vi tikkun og i Kristi Jesus. Onge du skilja vi ikke gods bønnersvære. Du vi tikkja vi menneskeeion. Minst til at God nek klokere enn vid. Og han ønsker bare å gjøre okkur det aller beste. God, han ser ikke bare vi eion som å gjøre, men han husker om nu og atler ever. Og så kunne det være nekkar verlige grunner for at vi ikke får bønnersvær. For at bønner okkara skal være svære, så må vi være i Jesus. Vera tid mer, være årmunn i tikkun, ta by om hva de så vilja og de skal få til. At være i Jesus er mer ikke halda på hans her. Til å si at fylgja Jesus i etter. Hetta et horest alit, vi har honom. At be vi om okkurs etter vilja hans her, så høyrer han okkur. Bønner okkara og jeg vil sammanberar Biblene, så be som Bibelen tåser. Orsøk okkar i bønum av være røyn. Jakob skriver, til bia og få ikke til de bia ytla. Til å si vi få ikke til orsøk okkar er syndig. Om grunner okkar er sjålgåar og syndiger, så kunne vi ikke vanta bønnersvær. Trúgjar avværingar i samband við bøn. Minst til at Gud veit alt er olvarsamur og lett sig ikke spotta. Be ikke Gud gjerne nekka fyrir det som du vars du kan stjera sjolver. Ongin skila Gud trúgvandi hei gyngi ut av vegin, møti under bile og be Gud flottan ivrættra gongbreitna. Gud gav okkur bøyn a genga vi og ein høyla at hugsa vi. Frøsta ikke god. Be ikke god om nekka som du vars du ikke skal hava. God sverar slukken bønum, men sin salene tærande sjukur. Så da du ber, ver omhugsen. Jesus ber okkur lata vera vi a gjera skilalesar endurdøkur. Gud ønsker at bønnen er ekta og bien av hjärsta. 6 oppskott i samband med bønn. Røyka din hugsan her ta du ber, så kan det hjelpa at be harst eller skriva bønn til nir og i et hefte. Det gjør jeg i hesa børsna. Og det coole er at du kan lesa bønner atter. Og så gjør vi ikke noen eion at du finnes bønnersvær. Men gang halda vi at vi ikke finnes bønnersvær, tror vi gløyma hva vi da byr om. Så minst til tunnar bønner, så er det at du kan minnas til Guds mongo bønnersvær. Og i mange samkommun er bønnermøte og bønnerløter som trúgvandi kunne lodekko i. Brother Clifford Maveren og i bussen sier sørstevika om bønnermøte. Sånn der kommer vi til å tåse om Jesus, men av bønnermøte kommer vi til å tåse vid Jesus, og til det tøyningar mest av møte i vikene. Gud sverar bøn. Gud har ikke avlagt okkur av hjärsta at bia, og man ikke atleier svera. Vi er ivast og er bensin, og det sørste vi mengan gjera er a bia. Og her har vi eitt som eitur Pray the Word, som er for å leggja som vi fester i blodsknål som hører til dette videoet. Hetta papur vi versjon som vi øya bia ta vi er i imskån støvå. Middel annet har vi ivast, ytl doven kjett, skriva der en vers av lepar og bi etter som versen. Verða var spela henga vers og åra tykk opp som minna meg av så tøyningar mykjel bøn er. Fight all your battles on your knees and you will win every time. Satan tries to limit your praying because he knows your praying will limit him. Takk for i dag. Jeg tar god for tikkun öll. Og i dag i davren. Nu er løtan å senda en bøn opp til god. Byrja nu.